Leksjon 1. Turistattraksjoner. Jeg har hørt at kasinoet er en bemerkelsesverdig turistattraksjon i denne byen. Ja, mange besøkere får underholdning og spenning. Men hvis det ikke er kjent, tror du mange ville dra dit? Det er et utmerket spørsmål. Det kommer sannsynligvis an på spillene som tilbys. Sant nok. Noen liker spenningen ved spill som poker eller blackjack. Andre foretrekker kanskje underholdningsalternativer, som liveshow eller bespisning. Nettopp. En allsidig opplevelse kan tiltrekke seg flere besøkende. Hvis kasinoet bare består av spilleautomater, tiltrekker det seg kanskje ikke mange. Jeg er enig. Variasjon er livets krydder, selv på kasinoer. Et godt kasino må også skape en innbydende atmosfære. Det er avgjørende. Ingen ønsker å spille i et kjedelig miljø. Kanskje temakvelder kan forbedre helhetsopplevelsen. Det hørtes gøy ut. Tenk deg en Casino Royal-kveld. Alle kunne kle seg i smokinge og elegante kjoler. Det ville skapt et minneverdig arrangement og tiltrukket seg publikum. Ja. Folk nyter glamouren og spenningen ved spesielle anledninger. Så hvis kasinoet innlemmer disse ideene, kan det blomstre. Nettopp. Det handler om å forbedre gjesteopplevelsen. Jeg kan se for meg hvordan det kan gjøre det til en bemerkelsesverdig attraksjon. Leksjon 2. Navigere eventyrtrygt. Denne parken føles virkelig fredelig. Det er en herlig flukt fra byen. Jeg er enig. Har du deltatt i noen utendørsaktiviteter her? Jeg prøvde nylig fjellklatring på klatreveggen i nærheten. Det var spennende. Det høres spennende ut. Men hvordan håndterer du potensielle skader? Det er en veldig viktig ting. Jeg sørger alltid for å bruke riktig sikkerhetsutstyr. Jeg regner med at sele-hjelm må være ganske essensielt. Ja, det er sant. Hjelmen beskytter hodet ditt mot uventede fall. Hva med hendene dine? De må også trenge beskyttelse. Du har rett. Klatrere bruker spesielle hansker for å unngå skader. Det høres smart ut. Bruker du noen teknikker for å unngå ulykker? Ja. Jeg sjekker alltid utstyret mitt før jeg starter. Det er avgjørende for sikkerheten. Det gir perfekt mening. En god sjekkliste før klatring er viktig. Nettopp. Jeg sørger også for å klatre med en partner for ekstra sikkerhet. Klatring med noen andre øker absolutt sikkerheten. Hvem klatrer du vanligvis med? Jeg drar ofte med venner som er erfarne klatrere. Det er betryggende. De kan hjelpe deg gjennom vanskelige situasjoner. Nettopp. Å ha støtte skaper en god følelse av samarbeid. Føler du deg noen gang nervøs før du klatrer? Av og til, men jeg minner meg selv på å stole på utstyret og treningen min. Det er en positiv tankegang. Å holde seg rolig er viktig i alle eventyr. Absolutt.
Og noen ganger fokuserer jeg bare på å nyte utsikten. En vakker utsikt gjør enhver klatring verdt det. Planlegger du et nytt eventyr snart? Jeg tenkte å prøve en tursti neste gang. Hva med å bli med meg? Leksjon 3. Kulinariske kreasjoner og deling. Jeg har en deilig hjemmelaget oppskrift jeg må dele med dere. Og ja, hva slags rett snakker vi om? Det er en mettende grønnsakssuppe. Perfekt for enhver tid på året. Det høres fantastisk ut. Hvilke ingredienser bruker du til det? Jeg inkluderer gulrøtter, poteter og en rekke grønnsaker. Det er ganske fargerikt. Jeg elsker fargerike retter. Har det noen spesielle krydder? Ja. Jeg bruker timian og rosmarin. De gir en herlig aroma. De urtene er favorittene mine. Hvordan lager du suppen? Det starter med å steke løk og hvitløk i olivenolje til de er gyllenbrune. Det høres allerede deilig ut. Hva skjer nå? Så tilsetter jeg de hakkede grønnsakene og lar dem steke i noen minutter. Hvor lenge lar du dem småkoke? Jeg lar dem småkoke i omtrent 30 minutter. Dette lar smakene smelte sammen på en vakker måte. Bruker du grønnsaksbuljong til suppebasen? Absolutt. Det forbedrer smaken betraktelig. Jeg kan nesten smake det. Har du noen hemmelige tips for ekstra smak? En skvett sitronsaft rett før servering gir en herlig smak. Det er smart. Jeg skal definitivt prøve det tipset. Kan man servere det med noe spesielt? Jeg liker å servere den med sprøtt brød. Det passer perfekt til suppen. Brød og suppe er en klassisk kombinasjon. Har du en oppskrift på det brødet? Det gjør jeg. Det er et enkelt brød uten elting som er lett å lage. Nå er nysgjerrigheten min på topp. Hvordan passer det sammen? Du blander mel, vann og salt, og lar det hvile over natten. Det blir utrolig luftig. Den oppskriften må jeg prøve. Det er noe givende med hjemmelaget brød. Det er sant. Å dele disse oppskriftene gjør matlagingen enda morsommere. Leksjon 4. Den offentlige opinionens vekst og fall. Har du noen gang hørt om den historiske skikkelsen som i utgangspunktet ble møtt som en helt? Det tror jeg. Var det noens handlinger senere førte til offentlig misbilligelse? Nettopp. Et slikt skifte i opinionen kan være ganske fascinerende. Hva er historien bak ham? Den må være spennende. Han ble hyllet for sine heltedåder. Publikum elsket ham i starten. Det høres fantastisk ut. Men hvordan endret holdningene deres seg? Over tid førte avgjørelsen hans til skuffelse blant folket. Jeg kan bare forestille meg hvordan det må føles. Å bli hyllet som en helt, og så møte kritikk. Ja, det viser hvor raskt folks holdninger kan endre seg. Hva var noen av årsakene til skiftet?
Politikken hans begynte å skape splittelse snarere enn enhet. Det er uheldig. Var det spesifikke hendelser som utløste dette? Ja, det var flere kontroversielle avgjørelser som gjorde befolkningen sint. Det må ha vært en skikkelig berg-og-dal-bane for ham. Absolutt. Den ene dagen blir du feiret, den neste blir du svertet. Tror du han forsto konsekvensene av valgene sine? Jeg mistenker at han gjorde det, men det kan være vanskelig å forutse publikums reaksjon. For en sterk leksjon om lederskap og ansvar. Nettopp. Det er en påminnelse om at man må vurdere alle konsekvenser. Bør historien behandle ham som en helt eller en advarende fortelling, da? Kanskje den burde skildre begge sider. Enhver helt har en kompleks historie. Jeg er enig. Det er viktig å lære fra alle historiske perspektiver. Definitivt. Historien er full av lærdommer som venter på å bli avdekket. Leksjon 5. Utforske nye klubber. Jeg tror å bli med i klubber kan gi oss begge en fantastisk opplevelse. Jeg er enig. Det er så mange klubber å velge mellom. Hvor skal vi begynne undersøkelsene våre? Hva med å utforske de som er relatert til interessene våre? Vi liker begge bøker, ikke sant? Ja. En bokklubb hadde vært hyggelig. Vi kunne dele tankene våre om forskjellige romaner. Det høres perfekt ut. Hvilke sjangre synes du vi bør fokusere på? Kanskje vi kunne begynne med mysterier og fantasy? De er ganske populære. Godt valg. Hva med klubber som også fokuserer på utendørsaktiviteter? Jeg elsker den ideen. Fotturer og fotoklubber ville være en flott kombinasjon. Ja. Å fange naturens skjønnhet mens man nyter den friske luften høres fristende ut. Jeg kan allerede se for meg de eventyrlystne fotturene våre. Tror du vi kunne finne matlagingsklubb også? Absolutt. Matlagingsklubber kan være morsomme, spesielt for å prøve nye oppskrifter sammen. Ja, tenk deg alle de deilige måltidene vi kunne lage mens vi fikk nye venner. Og vi kunne imponere alle med våre kulinariske ferdigheter. Det er en vinn-vinn-situasjon. Jeg må innrømme at jeg trenger litt øvelse på kjøkkenet. Ikke bekymre deg. Det handler om å lære å ha det gøy mens man gjør det. Du har rett. Det blir et eventyr i seg selv. Skal vi også vurdere klubber som fokuserer på kunst eller musikk? Det kunne vært interessant. Jeg har alltid hatt lyst til å lære mer om maling. På samme måte. I tillegg kan en musikklubb hjelpe oss med å oppdage nye sjangere. Det ser ut til at vi allerede har en liste med spennende alternativer. Ja. La oss begrense dem og bestemme hvilke klubber vi skal bli med i først. Jeg gleder meg til å utforske disse mulighetene sammen. Det blir en uforglemmelig opplevelse for oss begge, helt sikkert. Leksjon 6. Vekstreisen. Den givende læringsprosessen er ekstraordinær, ikke sant? Jeg er helt enig. Det gir så mye glede, opplysning.
Hver ny ferdighet føles som å åpne en dør til en annen verden. Absolutt. Har du noen gang følt den spenningen når du mestrer noe nytt? Ja, virkelig. Jeg lærte nylig å lage en kompleks rett. Det var et skikkelig eventyr. Matlaging kan være en herlig reise. Hvilken rett valgte du? Jeg prøvde å lage en hjemmelaget lasagne. Det høres enkelt ut, men det var utfordrende. Lasagne er fantastisk. Hva gjorde det utfordrende for deg? Å legge nudler, saus og ost lagvis riktig krevde stor presisjon. Jeg kan tenke meg det. Likte du prosessen til tross for utfordringene? Veldig mye. Hvert lag føltes som en seier i seg selv. Det høres virkelig givende ut. Hva følte du da du smakte på det? Smaken var utrolig. Jeg kunne nesten ikke tro at jeg hadde laget den selv. Det må ha vært et tilfredsstillende øyeblikk. Har du vurdert å lage mer mat? Det har jeg. Jeg planlegger å utforske forskjellige kjøkken og teknikker fremover. Det er en utmerket idé. Hvert kjøkken har sin egen historie å fortelle. Nettopp. Mat er en så rik del av mange kulturer. Og det å dele disse måltidene kan skape forbindelser mellom mennesker. Jeg kunne ikke vært mer enig. Å lage mat og spise sammen er virkelig givende opplevelser. Når vi snakker om belønninger, har du prøvd noen nye hobbyer i det siste? Jeg har begynt å dyrke hagearbeid. Å se planter vokse gir enorm tilfredsstillelse. Hagearbeid? Det er fantastisk. Hva dyrker du for tiden? Jeg starter med urter som basilikum og mynte. De er enkle å vedlikeholde. Friske urter gir så mye smak. Det må være hyggelig å bruke dem i matlagingen. Definitivt. Det skaper en herlig sirkel av næring og vekst. Det høres ut som en berikende opplevelse. Jeg vil gjerne bli med deg i hagen. Det hadde vært fantastisk. Sammen kunne vi dyrke frem et vakkert rom. Leksjon 7. Dagligvareeventyret. Ikke glem å kjøpe kylling og ris til middag. Det er et godt poeng. Jeg har hatt lyst på en deilig wok-rett. Perfekt. En wok-rett med ferske grønnsaker blir herlig. Absolutt. Har du tenkt på hvilke grønnsaker vi bør inkludere? Jeg tror paprika, brokkoli og gulrøtter vil være utmerkede valg. Det høres fargerikt og næringsrikt ut. Hva med krydder? Et hint av hvitløk og ingefær vil heve smaken betraktelig. Det er fantastiske valg. Hva annet trenger vi? I tillegg begynner vi å gå tom for soyasaus. Nettopp. Vi kan ikke lage wok uten soyasaus. Det binder alle smakene sammen. Nettopp. Skal vi sjekke saushyllen? Ja, la oss finne den beste. Foretrekker du et bestemt merke? Jeg pleier å velge den økologiske. Den smaker friskere. Det er et godt valg.
Økologiske ingredienser utgjør ofte en forskjell. Når vi er her, bør vi også få i oss litt dessert? Og ja, en søt avslutning hadde vært perfekt etter den smakfulle middagen vår. Hva med litt frisk frukt eller kanskje iskrem? Iskrem hadde vært nydelig. Jeg elsker sjokoladefudge. Det høres himmelsk ut. Jeg kan kanskje velge mintsjokoladebiter. Et klassisk valg. Skal vi ta det også? Ja visst. Denne handleturen er i ferd med å bli et skikkelig kulinarisk eventyr. Det er det virkelig. Jeg liker alltid å planlegge måltider sammen. Det gjør at matlaging føles mer som en morsom aktivitet enn et ork. Nettopp. Jeg gleder meg til å se hvordan wokretten vår blir. Det blir garantert deilig. La oss gjøre oss ferdige med innkjøpene, kokk. Leksjon 8. Smarttelefonavgjørelsen. Jeg tenker på å skaffe meg en ny smarttelefon. Det høres spennende ut. Hva vurderer du i en ny enhet? Jeg ønsker meg en telefon med et godt kamera til reisebilder. Et godt kamera er viktig. Har du en spesifikk modell i tankene? Ikke ennå. Jeg vil utforske alternativene mine først. Det er lurt. Har du lest noen anmeldelser om de nyeste modellene? Jeg har sett noen, men jeg foretrekker å lese mer utfyllende anmeldelser. Det er definitivt viktig å lese anmeldelser. Det hjelper deg å ta et informert valg. Nettopp. Jeg vil være sikker på at jeg velger en telefon som virkelig oppfyller mine behov. Hvilke andre funksjoner ser du etter i tillegg til kameraet? Jeg trenger lang batterilevetid. Ingenting er verre enn en død telefon når jeg er på reise. Jeg er helt enig. En rask prosessor kan også utgjøre en stor forskjell. Det er sant. Jeg vil multitaske uten forsinkelser. Kanskje du bør vurdere modell med større skjerm også. Den er flott for å se på videoer. God idé. Jeg liker å se filmer på telefonen mens jeg venter. Har du tenkt på merkelojalitet? Noen holder seg til favorittmerkene sine. Jeg foretrekker vanligvis merker som er kjent for pålitelighet. Jeg vil at telefonen min skal vare. Et klokt valg. Det er tross alt en investering. Hva med deg? Planlegger du å oppgradere telefonen din? Jeg vurderer det, men jeg er også ganske fornøyd med min nåværende. Det er forståelig. Noen ganger er ikke den nyeste modellen nødvendig. Nettopp. Jeg vil gjerne lese mer om potensielle oppgraderinger før jeg bestemmer meg. Vi burde sammenligne funnene våre. Det hadde vært gøy å ta denne avgjørelsen sammen. Ja. La oss begge samle informasjon og diskutere alternativene våre senere. Det høres ut som en plan. Jeg gleder meg til vårt neste dingseventyr. Leksjon 9. Medfølelse i praksis. Jeg husker en gang jeg var redd for å passe på henne. Det høres skremmende ut. Hvem var denne personen du var bekymret for? Det var venninnen min,
Amy. Hun gikk gjennom en tøff tid. Det må ha vært vanskelig for dere begge. Hva skjedde? Jeg visste egentlig ikke hva jeg skulle gjøre i starten. Jeg følte meg så hjelpeløs. Det er naturlig å føle det slik når noen vi bryr oss om sliter. Nettopp. Jeg satte meg ved siden av Amy og smilte til henne i håp om å kunne gi henne litt trøst. Et smil kan være veldig kraftfullt. Reagerte hun på gesten din? Det gjorde hun. Ansiktet hennes lyste litt opp, og det ga meg håp. Det er fantastisk å høre. Noen ganger er det nok å være til stede for å vise støtte. Ja, bare det å være der kan utgjøre en stor forskjell. Snakket du om hva hun følte? Jeg spurte forsiktig hvordan det gikk med henne, men jeg presset henne ikke. Det er klokt. Å gi noen plass kan noen ganger være den beste tilnærmingen. Hun åpnet seg litt og delte bekymringene sine. Jeg lyttet oppmerksomt. Lytting er en så viktig ferdighet. Hvordan følte du deg i det øyeblikket? Jeg følte meg beæret over at hun stolte på meg med følelsene sine. Tillit skaper et sterkt bånd. Hjalp det henne på noen måte? Jeg tror det gjorde det. Hun virket mer avslappet og takknemlig mot slutten av samtalen vår. Det er det fine med vennskap. Det handler om å støtte hverandre gjennom oppturer og nedturer. Jeg lærte at det er greit å ikke ha alle svarene. Absolutt. Noen ganger er det å være til stede svaret i seg selv. Jeg håper å være en slik venn for henne og andre i fremtiden. Leksjon 10. Å huske historie. Jeg har tenkt på de nåværende spenningene i USA. De virker ganske håndgripelige. Ja, det er de. Faktisk vil historien utvilsomt huske hendelser som disse for deres betydning. Ja, det virker som om meningene er utrolig delte om diverse spørsmål. Det er sant. Tror du det vil påvirke fremtidige generasjoner? Absolutt. Folk lærer ofte av fortiden, enten positivt eller negativt. Og likevel huskes noen hendelser av grunner vi kanskje ikke forventer. Nettopp. For eksempel husker mange Simpson mer for den kontroversielle rettssaken enn for prestasjonene hans. Det er et fascinerende poeng. Saken hans utløste en omfattende diskusjon om rase og rettferdighet. Ja, og det åpnet for dialoger som fortsetter den dag i dag. Det virker som om berømmelse kan være et tveegget sverd i slike situasjoner. Ja, det er sant. Noen ganger blir man gransket nøye av det å være en offentlig person. Tror du samfunnet kan lære av disse spenningene? Jeg håper det. Åpne diskusjoner kan føre til forståelse og helbredelse. Det er viktig at folk deler sine perspektiver samtidig som de lytter til andre. Nettopp. Å anerkjenne ulike synspunkter kan fremme enhet. Hvordan tror du vi kan oppmuntre til mer konstruktive samtaler? Kanskje det kan være effektivt å starte med arrangementer i lokalsamfunnet som fremmer dialog. Det høres lovende ut. Det er avgjørende å skape trygge rom for diskusjon.
Sammen kan vi jobbe mot en fremtid der forståelse seirer over splittelse. Jeg er helt enig. Historien vår bør ikke bare huskes, men også læres av. La oss håpe at fremtidige generasjoner vil dra nytte av våre erfaringer. Leksjon 11. Himmelske underverker. Jeg har sett en stjernefall en gang. Det var fascinerende. Virkelig? En stjernefall? Hvordan så den ut? Den dukket plutselig opp, og stripete over himmelen. Den etterlot seg et strålende spor. Det høres vakkert ut. Er det sant at det faktisk ikke er en stjerne i det hele tatt? Nettopp. Det er faktisk en meteor som brenner opp i atmosfæren. Interessant. Det må ha føltes magisk å være vitne til et slikt syn. Det gjorde det virkelig. Jeg følte at jeg var vitne til noe spesielt. Ønsket du deg noe da du så det? Selvfølgelig. Det er tradisjonen, ikke sant? Ja. Jeg lurer alltid på hva ønsker er. Lytter stjernene? Jeg liker å tro at de gjør det. Det gjør opplevelsen enda mer fantastisk. Var det en klar natt? Himmelen spiller en stor rolle for sikten. Ja, natten var krystallklar. Stjernene skinte klart. Jeg kan bare forestille meg hvor deilig det må ha vært. Det gjorde øyeblikket enda mer gripende. Naturens skjønnhet er fengslende. Har du sett andre himmelske hendelser, som for eksempel meteorsvermer? Det har jeg. De er også utrolige. Himmelen er full av stjerneskudd. Så spennende. Jeg skulle gjerne opplevd en meteorsverm. Det føles som magi å se dem lyse opp hele himmelen. Vi burde planlegge en kveld for å se en sammen. Det er en strålende idé. Vi kan ta med snacks og tepper. Perfekt. Snacks gjør alt bedre, spesielt under stjernene. Jeg gleder meg. Naturen har så mye å tilby, ikke sant? Leksjon 12. Utforske uendelige muligheter. Jeg har hørt at det er utrolig å tenke på mulighetene som finnes. Absolutt. Universet er så enormt at det er vanskelig å fatte dets enormitet. Kan du forestille deg hvor mange galakser som finnes foruten vår egen? Det er forbløffende. Hver galakse kan inneholde millioner av stjerner, og muligens flere. Og inni disse stjernene kan det finnes planeter som støtter liv. Nettopp. Tanken på at de kanskje ikke er alene er spennende. Noen forskere teoretiserer til og med om eksistensen av parallelle universer. Den ideen fascinerer meg. Hvordan ville livene våre vært i et annet univers? Kanskje vi er eventyrlystne oppdagere i et univers og stille bokormer i et annet. Eller kanskje vi er superhelter som redder verden? Hvor spennende ville ikke det vært? Veldig spennende. Fantasien kan ta oss til de villeste steder. Hva annet tror du kan finnes i disse alternative virkelighetene?
Jeg liker å tenke at det kan finnes helt forskjellige sivilisasjoner med unike kulturer. Det åpner opp en verden av muligheter for kunst, musikk og teknologi. Nettopp. Hver kultur kan uttrykke seg på måte vi aldri har drømt om. Det får en til å tenke, hva om ideene våre bare er begynnelsen? Nettopp. Hver oppdagelse på jorden fører til nye spørsmål om universet. Det er nesten overveldende, men samtidig spennende. Ja. Bare det å diskutere disse konseptene vekker kreativitet og nysgjerrighet. Jeg kunne snakke om dette i evigheter. Hvilke andre muligheter begeistrer deg? Jeg er fascinert av tidsreiser og forestiller meg eventyrene gjennom historien. Tidsreiser? Det ville vært en bemerkelsesverdig opplevelse. Tenk deg å oppleve historiske hendelser på nært hold. Det ville vært både spennende og lærerikt. Jeg skulle gjerne utforske eldgamle sivilisasjoner. Det er så mye å lære av dem. Ja, virkelig. Universets underverker inspirerer til endeløs nysgjerrighet og oppdagelse. Leksjon 13. Stranddrømmer. Jeg elsker stranden. Det er noe så avslappende med den. Hvilken by tenker du spesifikt å besøke? Vel, jeg har ikke bestemt meg ennå. Har du noen favoritter? Jeg elsker å besøke Santa Monica for den pulserende atmosfæren. Det høres fantastisk ut. Hva liker du best med Santa Monica? Kombinasjonen av vakre strender og livlige gateartister er fantastisk. Jeg er enig. Underholdning bidrar til opplevelsen. Hva med maten? Og matvognene der er herlige. Du kan finne alt fra tacoer til søte desserter. Nå har du pirret interessen min. Jeg liker å prøve lokale delikatesser. Du må. Det er en del av eventyret. Har du vurdert andre strandbyer? Jeg har tenkt på Malibu. Den naturskjønne utsikten er fantastisk. Absolutt. Utsikten over solnedgangen der er uforlignelig. Ja. Jeg kan tenke meg å sitte på stranden med en forfriskende drink. Det høres perfekt ut. Har du en spesifikk drink i tankene? En piña colada ville være perfekt. Det er den klassiske stranddrinken. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hvilke andre aktiviteter har du lyst til å gjøre? Kanskje litt vannsport, som padlebrett eller kajakkpadling. Det hadde vært spennende. Jeg liker å delta i aktiviteter ved vannet. La oss også sørge for å inkludere litt avslapningstid. Selvfølgelig. En perfekt blanding av eventyr og avslapning er nøkkelen. Jeg gleder meg til å utforske nye strender og skape uforglemmelige minner. Leksjon 14. Oppdag Japan. Jeg skal til Japan neste måned. Det er spennende. Jeg har alltid vært fascinert av kulturen deres. Det er virkelig unikt. Jeg gleder meg til å oppleve det på nært hold. Hvilke sider ved kulturen fascinerer deg mest?
Jeg er spesielt interessert i tradisjonelle teseremonier. De virker så fredelige. Det er de virkelig. Ritualene rundt telaging er både vakre og meningsfulle. Jeg vil også utforske templene og helligdommene. Arkitekturen er fantastisk. Absolutt. Hver av dem forteller sin egen historie. Planlegger du å besøke Kyoto? Ja. Jeg har hørt at det er hjertet i tradisjonell kultur i Japan. Den er kjent for sine vakre hager og historiske steder. Jeg vil fange hvert øyeblikk med kameraet mitt. Det er en flott idé. Fotografier vil bidra til å bevare disse minnene. I tillegg er jeg ivrig etter å prøve autentisk sushi. Jeg har hørt at det er et must. Du vil ikke bli skuffet? Japansk mat er utsøkt. Jeg er også nysgjerrig på å prøve gatemat. Hva anbefaler du? Du må prøve takoyaki. De blekksprutbollene er deilige. Det høres spennende ut. Jeg skal definitivt oppsøke dem. Har du vurdert å lære noen grunnleggende phraser på japansk? Ja, jeg tror det ville være respektfullt og nyttig under reisen min. Det viser absolutt verdsettelse for språket og kulturen deres. Jeg håper å fordype meg fullt i opplevelsen. Med din entusiasme tviler jeg ikke på at du vil få en uforglemmelig reise. Takk. Jeg skal dele alle opplevelsene mine med deg når jeg kommer tilbake. Leksjon 15. Navigering i byen. Jeg har nylig begynt å bruke elektrisk sparkesykkel for å komme meg rundt i byen. Ikke noe problem. Jeg er sikker på at du vil synes det er en praktisk måte å komme seg rundt på. Det er det virkelig. Jeg kan suse gjennom trafikken uten problemer. Det høres spennende ut. Hvordan klarer den seg i travle gater? Overraskende bra. Jeg må bare være forsiktig med fotgjengere. Det er en smart tilnærming. Sikkerhet bør alltid komme først. Nettopp. I tillegg sparer det så mye tid sammenlignet med å gå. Har du hatt noen interessante opplevelser mens du syklet? En gang suste jeg forbi en gruppe turister, og de snudde seg alle for å stirre. Det må ha vært morsomt. Vinket du til dem? Det gjorde jeg. Jeg følte meg som en kjendis et øyeblikk. Så gøy. Er det lett å finne steder å parkere skuten? Ja, det finnes anviste parkeringsplasser. Det gjør det ganske praktisk. Jeg ser for meg at du kan slippe bryet med å lete etter en parkeringsplass, i motsetning til biler. Nettopp. I tillegg er den miljøvennlig, noe som er en bonus. Det er definitivt et pluss. Har du anbefalt det til vennene dine? Det har jeg. Et par av dem vurderer å kjøpe sparkesykler også. Det kan skape en ganske morsom gjeng med sparkesykkelentusiaster. Tenk deg at vi raser gjennom parken. Det høres både spennende og hysterisk morsomt ut. Bare vær forsiktig med farten. Og, det skal jeg. Jeg foretrekker å komme frem i et stykke.
Klokt valg. Kanskje vi en dag kan dra på et skutereventyr sammen? Det høres ut som en plan. Jeg gleder meg. La oss få det til. Leksjon 16. Samarbeidsynergi. Jeg synes vi bør diskutere hvordan ressursene våre kan utfylle hverandre. Det høres ut som en god idé. Samarbeid kan føre til fantastiske resultater. Nettopp. Jeg har litt erfaring med grafisk design. Det kan være nyttig for prosjektet vårt. Det er fantastisk. Jeg er flink til å skrive innhold. Sammen kan vi lage engasjerende materialer. Kombinasjonen vår kan forbedre presentasjonene våre betraktelig. Visuelle elementer og tekst fungerer godt sammen. Absolutt. Vi kan gjøre innholdet både informativt og attraktivt. Har du tenkt på de ulike plattformene vi kan bruke til prosjektet vårt? Ja. Jeg tror sosiale medier ville være en fin måte å nå et bredere publikum på. Jeg er enig. Vi kunne lage iøynefallende grafikk for innlegg for å fange oppmerksomhet. Og jeg kan lage fengende tekster for å fange folks oppmerksomhet. Det høres ut som en vinnende strategi. Vi kan også vurdere å samarbeide med influensere for å utvide vår innflytelse. Det er en strålende idé. Støtten deres kan øke synligheten vår ytterligere. Har du noen spesifikke influensere i tankene? Jeg har et par kontakter som passer godt inn i målene våre. Jeg kan kontakte dem. Perfekt. Jeg kan forberede noen visuelle elementer for å vise frem konseptet vårt sammen med budskapene dine. Det ville skapt en helhetlig tilnærming. Konsistens er nøkkelen til merkevarebygging. Hva med å sette opp en tidslinje for oppgavene våre? Det vil holde oss organiserte. Flott forslag. En tidslinje kan hjelpe oss å holde oss på rett spor og i samsvar. La oss skissere våre hovedmål og tidsfrister. Det vil tydeliggjøre vår vei videre. Enig. Jeg er spent på hva vi kan oppnå sammen. Et slikt samarbeid kan føre til fantastiske resultater.